Hei, jeg skal nett vise hvor du får lasta ned Dropbox på en annen maskin. Nå er det for så vidt her jeg starter den. Hvis jeg åpner Dropbox website, og da kan du jo bare logge deg på den kontoen hvis ikke du er pålogga, og så kan du gå inn på den. Hvis jeg går på heisen her, så står det en sånn install der. Og da ser en at den versjonen her heter 1.6.18, mens den som nå heter 2.0.26. Så det har kommet noe nyere. Og da kjører vi holdt på. Den som jeg også kjører med. Akseptere. Stål. Da har vi fått lasta ned en nyeste versjon.